Da har vi kommet til oppgave 3.2, hvor det handler om å lese av grafen hva en funksjon er, og hvilke verdier den har, hvilken definisjonsmengde den har, og hvilken verdimengde den har. Oppgave A, så skal vi lese av følgende punkter langs x-aksen, så vi har også f av minus 4. Det er dette punktet her. For x er lik minus 4, da er y lik 0. Så da kan vi si at f av minus 4 er 0. Hvis vi har minus 3 her, så går vi opp hit. Og det er da oppgitt også, der er verdipunktet 3, så da har vi 3 der. F av minus 1, da er vi her, og igjen så er vi 0 punkt. Når x er 0, altså f av 0, det er det punktet her, da er vi på 2, med minus 2. Når x er lik 1, så er vi på minus 5. Halve. Så da er det minus 5 halve der. Og til slutt, når vi er på x lik 4, så er vi høyden 0. Så det var da oppgave A. Oppgave B, så skal vi se hva slags definisjonsmengde f har. Og det er alle de punktene langs x-aksen hvor f er definert. Så vi starter her, og så går vi helt over hit. Til hit. Og da ser vi det at det er intervallet mellom minus 4 og 4. Så df er da intervallet mellom minus 4 og 4. Og legg merke til at vi tar med endepunktene siden vi har veldefinert her som vi ser. Verdimengden er den omvendte, det er da hvilke y-verdier f av x kan ha. Og her ser du at den laveste y-verdien det er minus 5 halve, og den høyeste er 3, og f av x tar alle verdier imellom. Så v av f er da 3, er da minus 5 halve opp til 3. Og inkludere grensene i intervallet.